Folkens, da er vi på NRK Huset, skal på innspilling til Harry og Charles. Her sitter jeg, Mark Lahr, og Sofie Marner, og Hans Robert. Og det blir en lang dag i dag. Vi sto opp, når sto vi opp, gutta? Alt for tidlig, to. Ja. To sto Hans Robert opp, med stekte egg og full pakke. Nei. Finn Magne kom aldri til tida som han skulle, så han har alltid treng. Ja, moro. Ja. Sove lengst. Så folkens, vi sier bare stay tuned.